Hallo. Ja, då är den Razzy Macmus. Oh yeah. Som spelar lite grann här. Rasmus finns. Nej. Sorry. Ja, du köpte det. Nej, vad blir det där? Ja, han är bara inne i det fyrkantiga gärderummet. Fyrkantiga gärderum. Det ska skaffa när det blir fyrkantiga gärderum. Ska jag bli klätt i det? Nå velter jeg, alt går til helvete. Åh, var det sølt? Nei. Åja. De velter lett fordi de er tom, så det er egentlig ikke så farlig. Det er bare at alt velter. Ja. Oh, shit. Biff. Biff. Laks. Køs. Laks køs. Laks køs. Nice. Laks. Insta death, nei? Ja. Eller... Gøy! Ja, jeg, kanskje. Det er kanskje det. Ja, det tror jeg faktisk det. Men Razzy Macmus har det, vet du. Jeg må ikke si sånn. Oh yeah, boy! Vi kan stoppe baggen. Danger. Med hodeskalle. Ja. Du må ta first person view og se på. Eller... Ja, høy selv. Du må trykke oppover på... Der, ja. Danger. Danger. Sykt mye danger. Danger. Det er så mye danger her. Og det er en kasse her. Det er ikke skummelt ut. Han er skummelt. Det står TNT på han. Splush, splush. Oh shit. Hoppen på deg en sted? Ja, hvis du kommer nærme så blir det sånn. Han blir sånn sint hod din. Knurret du. Jeg liker estetikken så jævlig ut. Det er Rareware som klarte å utnytte 64-potensialet til det fulle, altså. Ja. Har du ikke tid på det nå? Ja, så da later jeg som om jeg har det. Jeg burde egentlig gjort det andre grønne først, kanskje? Da, ok, da gjorde vi det andre først. Kamera! Ja, hvis du holder inn... Åja. Da så. Vi gjør seg ferdig. Var det forvirret av lydene? Yeah. En hvis du kjører... Skyt en og sjekk om du får sånn. Nei, okay. Det går ikke på det. Du får en sånn bling. Skal jeg gå bort her? Ja. Jeg liker liksom å ta runden rundt først, og så tar jeg båten etterpå. Men, nå er det jo Rasmus som spør det, så du må nå få gjøre det som du vil. Men jeg hører jo på deg, Petter. Faen, det er noe med brightnessen som jeg er helt med på, ass. Ja, det var is. Utrolig... Ja, vi hadde jo skiftet til den andre uten at det er lagret, vet du. Der har vi kanskje spørsmålstegn. Var det ikke noe ligger? Nei. Hva? Det ble bare grå... Det svarte ble bare grå her. Ja. Nei, tyst. Er kontrasten der? Nei. Absolutt ikke. Hva? Hvorfor er jeg så... Nei, det fungerer ikke helt, da. Da må jeg så fall inn på... Innstøy han på capture-kortet og skier. Hæ? Ja, for det er liksom hvis... Hvorfor forsvinner ord fra meg nå? Did brain die? My brain died, yes. Prosjektoren. Hvis prosjektoren får et signal hvor alt det svarte bare er svart, så kan ikke den hente ut ting fra det svarte lenger, på en måte. Nei, sant. Ja, jeg tror det er det som er greia her nå. Det er ikke noe mer her. Nei. Let's go! Det der, det Banjo opplever der, er sånn, det er meg hver sommer, det. Er Vaps veldig glad i det? Jeg er i hvert fall ikke glad i dem. Vaps er bad times! Osh! Death by Kablawi.
Nei, nei! Ok! Bare bæsj på den. Der ja. Er det løsningen på alt det dette der? Ja, det funker jo det. Nå er borte... Der ja. Men det var bare egget? Nei, det var den. Helt jævnig. Jaha! Moi. Litt for litt. Det var en episode av dere her, der du laget en sånn... Bolilin. Bolilin. Jeg klarer ikke å stoppe meg selv fra hermet etter de lydene ditt ble. Nei, de er jo faen så bra. Hidden kasse. Death by Grooms Laughs. Og han der. Hei! Hei! Smak på Tryns Hjørn. Hei! Vet ikke han er koselig, Odin? Jep. Uh-oh. Er det noen som sier hei til meg? I don't know how to deal. Hello, sailor. Oh. Jemol! Nå har vi tre av fem sånne Jinjos. Jinjo? Hva blir egentlig det på norsk? Jeg vet ikke hvilke ord de liksom har kødda med for å få Jinjo. Hvor er det? Oh. Fuck, hva faen? Hvor gikk den? Jinjo, Ginger. Ingefær. Oh, nei, men faen! I don't know. I don't know. Fuck a yo! Fuck you! In var det alt her? Hæ? Hæ? Jeg spurte bare om det var alt, men det var kanskje... Det er lov og håp. Det er lov og håp. Det er lov og håp. I en barnedob. Det er lov og håp at den ikke blir kalt Lille. Ja, Lille. Jeg tror det er mer andre benet. Nei, den, og, altså, den der tollhølet, det var på andre siden. Ja, ok. Så vi får komme tilbake, hæsj! Vi får vente fredagen. Ja. Klikk. Hei, ble dere med på opptak i midt i uka? Ja. Nei. Never, actually. Never. Hva var det en referanse til noe? Hæ? Blir dere med på opptak midt i uka? Nei. Ikke egentlig, jeg bare kom på at de pleide å gjøre det før. Men life... Ja, men da var det jo... Not life. All my life is not life. Hva er de der skallene brukes til, ja? Det er dem som gjør det om til ting. I til han Mumbo Jumbo. Åja, må du bruke sånne skaller for å... Ja. Så det, hvis de kommer tilbake hver gang du starter spillet om igjen, eller? Nei, det er et limited antall. Og er det? Ja, så du må samle en ganske... Hva skal jeg si? Jævnlig. Ja, men kanskje hvis du blir tom for dem, da kan ikke du komme deg videre i spillet? Nei, men altså, det er... De er tilgjengelige der du trenger dem. Det er bare å finne dem, på en måte. Okay. Så det går tom for dem, sånn sett. Altså, du bruker den bare første gangen du gjør det om. Den noten der, betyr jeg. Ja. Den er godt gjemt. Den er det. Du må liksom krangle skikkelig med kameraet for å komme deg dit. Men ja, altså, du trenger den bare når du gjør det om til en ny ting første gangen. Så gang nummer to og tre, så bruker du ikke sånn det. Ok. Så det er bare første gangen. Haha, cheating system. Så da går det aldri tom for dem, sånn sett. Nei, ok. Det var liksom, du trenger fem stykker for å bli en løk. Og så, når du har blitt til den løken, så kan det bli til løk så mye du vil. Åja, sånn ja, ok. Da skjønner jeg. Han der. Oh, shit! Det er han som har den der. Han må bare holde deg unna her. Oh, fy. Når selv ikke det funker. Ja. When hvis gulfjær not work, then... Går ikke til å ta på sånn... tredje... Nei, sånn first person, hva som skit da? Nei. Ok. Gå inn.
musikken her. Chill. Åh, når du er ferdig med den der, så skal jeg si noe. Ja, kjøp et kart til deg. Ja. Når jeg var liten, så var jeg sånn her. Er det banjo-verdenen? Så ble det helt sånn, fantasien bare løpsk. Bare klikket, liksom. Så jeg synes det kartet var så jævlig fett. Mm. Men du får ikke noe kontekst til hva det er, liksom. Du må bare... Nei. Dette er bare noen random shipping... Ja. Havari fucking... Ja. Akkurat hva du... Havari fucking... Jeg liker ikke. Bare ene glasset som er knuseglass. Du kan ikke ha to knuseglass, Rasmus. Bad game design. Jeg synes vi lurer litt på om av en eller annen grunn at videoopptaket er litt mørkt. Men det får det nå bare verre av. Jeg synes det ser bedre ut på PC-en din. Ja, bitt litt. Men selv det ser ganske mørkt. Ja vel. Oi. Buff. Oi! Åh, you gone dude. Nei, det gikk fint. You gone dude. Du er blitt helt dude. You gone dude. Oh, you gone dude, ja, sånn. Det var ikke funnet mørkt. Var for nærme å vente flere av det nå. Det var ikke funnet. Det var ikke funnet. Offended. Offended. Don't diss my family with small shink. Hæ? Du må hoppe fra den andre, tror jeg. Nei vel, Peter tok feil! Men du hadde litt rett, da. Aldri feil, aldri rett. Det er sånn 50-50 et sted. TSG-motto. Ja, det er aldri 50-50, da. Det er aldri 50-50, nei. Jeg kan jo ikke ha rett om det heller. Nei. Du er litt rett, altså. Det er jo ikke helt... Ikke 50-50. Noen gang så bare innser jeg for sent at nå er det her blitt en ting. Jeg vet ikke om jeg liker det. Jeg liker at notene på landgangen fra land til båten ikke er tatt. Men så har vi liksom vært rundt overalt. Mm. Så vi har bare kommet oss til båten uten å gå den opplagte veien. Som er rett frem? Mhm. De reklamerer for seg selv, de spiller her. Litt tøft. Jeg vet ikke helt om hva jeg synes om det er. Nei. Skal godt an til å lage inn TSG-logo og sånn. Hæ? Skal godt an til å lage inn TSG-logo og sånn. Ja, altså, på emulator så går det sikkert det ganske lett hvis du lærer deg å modde 64-spill. Da kunne vi jo lage en... Hvis du kan noe, altså... Odin-banjo. Så kunne vi spilt som Odin, så kunne du bare lage lydene selv, sånn. Den lyden, ja. Åh, wow. Ja, Odin kan jo bare... Redubbe hele spillet, det. Jeg tar alt, fikser alt, jo. Warn it, da. Keep going, jeg har ganske hørt på det. Men det vanskeligste er det. Jeg synes du har hørt den ganske bra, da. De fjærene er ikke det, når du finner dem først, sånn. Jo, de er noe sånn... Ja, de er så søt. Åh, dakai! Åh, nei! Han kunne ikke hjelpe herfra ganger. Nei, du må inn og trykke på en knapp, men det tror jeg du gjør med å fære opp inni der, kan du ikke? Ja. Oi, her var det mørkt. Hva skulle mørkt? Åh, nei, hva faen gjør jeg her? Darkness! Imprisoning... Ok, det gikk bra. Imprisoning Leif. Imprisoning Leif, ja. Typisk darkness og imprisoner Leif. Det er så typisk. Når mørket fanger Leif, det er så trist. Damn, nå er det noen rampage her. Hei! De er så glad for å se folk at de bare, hei! Vi har ikke sett folk på årevis. Det er stått her. Ja, de har vært stuck at sea. De har ikke fått med seg at de har kommet i land, liksom. Hei! Hei! Jeg bor her! Ja. Så kommer de bare og dreper dem nå. Ja. Ja. Thanks guys for decapitating my head body. My head body.
Og så bare basher den ut en jiggity, altså. Thanks! Getting jiggy with it, yeah! Som man gjør. Vi skulle ha gitt deg en banjo, den. Og så, ja. Og så skal vi bare, uten noe øving, spille det der. Ja. Prøve det på beste. Ja, det er det beste evne. Og så sampler vi det og bruker det, liksom. Så blir det litt sånn der tuban og der Donkey Kong-greier. Jeg er så rent. Du vet, sier det ikke sånn, eller sånn her på slutten da? Nei, jeg gjør sånn. Jeg husker ikke hva som var sånn, jeg husker bare at det var noe ekstra funny etterpå, liksom. Ja, han lager en sånn lyd, som blir så weird. Yes! Åh, jeg liker at redningsbøylene du spiller her er ung. Livbøyler, jeg tenker ikke. Genius. De redder deg ikke. De gjør deg rett. They don't save you, they kill you. Which might be a way of saving you, actually. If you're a suicidal. If you are a suicidal. Ja. Hvis du er en suicidal. Jo, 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 og så husker jeg angående sånn dere, og så snu deg, skje til høyre. Høger. Uken boken, Peter. Snu kamera, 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 der. Det der, den døra der, det var sånn dere barndomsgreier at jeg vet at det går an å åpne den og seil med båten ut. Mm. Ja, ja. Det er sånn barndomsgreier som ikke stemmer. Ja. For det husker jeg, Rasmus hadde en samtale om for sånn 3-4 år siden eller sånn. Og da husker jeg at jeg ikke kom på noen sånne der, eller jeg kanskje kom på én. Men det der er i hvert fall en sånn der type greie som folk sa var en ting som ikke er en ting. Og sånn der, hvis du bøyer deg ned 5 ganger i hjørnet her, så skjer det der. Ja, ja. Eller sånn 500 ganger, bare for å gjøre det sånn skikkelig ekkelt. Urban myth, liksom. Ja. Jeg hadde en sånn den i Mario 64. Hvis du hadde ground poundet den der isklumpen der 1000 ganger. Mhm. Da ble det, Men sånne ting er det jo faktisk i Flerespill, men jeg husker i hvert fall... Ja, det er det, vet du. Det er derfor det går an. Final Fantasy X, med de lynene der. Ja, hvis du dodger dem 100 ganger. Ja, 101 ganger, nesten. Ja, det er noe sånt, ja. Ja, kanskje 101, ja, bare for å gjøre det sånn. Ja. Hvis noen prøver å dodge 100, så går det ikke. Så er det jo skikkelig kuk med, liksom. Ja, jeg skal ta så fin ut av det. Gjør det, men det er i hvert fall en ting, ja, det vet jeg. Og det er sånn... Det høres så bullshit ut. Du må slippe, ja, det gjør det. Du må slippe ned kassa på. Du må slippe ned kassa. Ja, vel, ok! Attitude her, Rasmus. Ja. Ah! Ja, ja, du fikk tak i det som var viktig, så godt bra. Var ikke noe mer oppe? Nei. Var ikke noe stegget opp til toppen? Jeg tror ikke det, altså. Jeg tror du kan komme dit fra den kassa du skal slippe med. Hæ? Eller fra den... Ja. Husk på 3-1-2... Og så må du drepe den der. 3-1-2-1-1. 3-1-2-1-1. Det kommer jeg ikke til å huske. Oppå der er det sånn heksehøv. Hekseknapp. Jau, heksehøv. Kommer meg dit? Ja. Maybe du har litt rett og litt feil. Åh. Snerk. Det er akkurat ikke. Men jeg tror ikke den stiger, altså. Nei. For det er ikke plass til noe plass her. Drep han for at han var kvalm i sted. Det kan du gjøre. Så den såpass fortjent den. Au, yeah, kake. Nei, det er 200. 200 gang? Nei, jeg tror det var 100, ass. What? 200? Ja, ja. Men der er det jo faktisk en sånn ting som er stemme, da. Så det høres så køddet ut, men så er det faktisk... Det er helt insane. Det er det. Og du må ha gjort det én gang igjen. Ja. Og bare én gang. For du får et sånn bittelite tegn, og så er det litt tid, så er det veldig spesig. Altså, du må lære deg timingen fra å flashe hvitt til lynet faktisk treffer deg. Ja, ja. Og det er liksom ikke en sånn intuitiv timing heller. Det er sånn litt for kort. Ja. Og litt for lang. Så det er sånn, ok, nå kommer det, og da skal du dodge det, så er det sånn, faen blir truffet hver gang. Ja, ja, ja. 200 ganger? Ja, det husker jeg. Gjør seg. Final Fantasy X, Thunder Plains. There is a codebreaker code to get you... Åja...
Jeg finner bare sånne easy how to og sånne Jo, men det sikkert mange som strever med akkurat den der da, vet du. Ja. Men det i hvert fall det... Nei. Oi! Den så ikke lett ut. Du trenger ikke å komme over der, gjør det da? Nei. Det jo bare sånn en shortcut da, men så det en puk å lage shortcutten vanskelig. Ja. Her er liksom de tingene du får da, for hvor mange ganger du... Dodge. 5 ganger så får du 2 X potions. Dodge 10 lignende, så får du 2 mega potions. Dodge 20 ganger får du 2 MP spheres. Dodge 50 lignende, så får du 3 strength spheres. Dodge 100 ganger så får du 3 HP spheres. Dodge 200 lignende på rakis. Venus sigil. Ja, ok. Ja, for jeg lurte på noe om har jeg bare gjort det 100 ganger, men når du sa Venus sigil-greia, ja. Jeg vet jeg har fått tak i den, så har jeg gjort det 200 ganger. Hæ? Herregud. Hvordan har du gjort det? Nei, jeg var kid og hadde ikke noe liv. Jeg bare, for jeg husker når jeg spilte gjennom det, så bare gladde ut av leite eller noe her. Eller, jeg leite litt, men jeg var liksom så... Jeg var bare så careless med å liksom lete over alt og finne ut av ting med akkurat det spillet. Så jeg tok bare en sånn helt ustrategisk run-through, liksom. Jo, men hvilket spill har du ikke pratet om? Final Fantasy X på PlayStation 2. Ja. For det er sånn spill som jeg bare falt helt fra dusk for, så der var jeg villig til å liksom gi litt mer, da. Ja, jeg digget det, ja, men det var litt for vanskelig da jeg fikk det, for jeg fikk det da det kom. Jeg tror jeg fikk det året etter. Jeg tror det kom i 2001, og hadde vel i 2002, tror jeg. Ja. Mamma også kjøpte til meg, faktisk. Og jeg husker at jeg spilte sånn en time av det, så kom jeg inn i en sånn hule eller noe sånt. Kanskje et par timer eller noe sånt. Så kom jeg inn i en sånn hule der det var sånn steiner som ble dyttet opp av sånn geyser i dritt, sånn. Ja. Og så husker jeg bare at jeg kom meg videre. Jeg ble stående fast inn her. Conquer! Oh, shit! Hva er det der? Og noe annet... Det er så dårlig oppløsning at jeg ser ikke, men... Det ser ut som noen som har tatt bilder på spy. Men jeg ser et ansikt i det. Men jeg ser ikke hvem det skal være. Oi! SpongeBob queer pants, faktisk. Eller en kuk. Det kan være hva som helst. Ja, det kan det. Men var det noe her, da? Ja, der var det. En aukum bokum var der. Same. Åh! Fuck you! You smart! Hadde du ikke gjort det der, så hadde det vært kjipt. Det hadde. For den der har vi aldri vunnet hvis vi har gått ut herfra nå. Men jeg er litt obs på det da, siden det var jo en sånn i kjøkkenet også. Ja. Så du har allerede... Jævlig godt gjemt. Har du vært ned i det røret der? Vet ikke. Det tar ikke lang tid å sjekke, da. Det er bare å hoppe ned og hoppe opp igjen hvis du... Jeg tror jeg var ned. Jeg tror du var her, ja. Men nå har vi tatt opp i 24 minutter. Oh my god, Tjern! Search med en minutter. På tide å slutte episoden. Hei nå!